helt annerledes enn i dag. Det kunne faktisk nesten være litt sånn truende innimellom også. Og der er jeg fortsatt, altså. I en godt voksen alder. Ja. Gammeldags medium som nå har blitt veldig moderne igjen. Jeg heter Tommy T og hadde et av de første konseptene på Jazzid i 1995. For da var liksom, vi reiste til London. Man ikke kunne spille så mange andre steder på byen. På den tida der så var det litt sånn. Byen i Oslo var veldig mainstream og full av popmusikk. Og her kom det et av de veldig få stedene som man kunne spille litt rap, litt acid jazz, litt noe som hadde med, jeg var jo super rap-fan på den tida, og noe som hadde med, som var beslektet med det i hvert fall. Prøvde vi å få tak i butikken i Bergen. Litt sånn bra blanding av mange forskjellige sjangere som fikk boltre seg på Lions Magic Tent. Rimelig nerdete, altså. Ja. Men fortsatt med litt sosiale antenner. Jeg tror det er vanskelig å overvurdere vinylens betydning. Det var liksom grunnsteinen for alt. Som DJ, som produsent, så hele tiden så var det den evig jakt etter vinyl. Hvor enn man var i verden, så var det å finne en platebutikk, brukt sjappe eller nye, hva som helst. Vinyl, loppemarkeder. Man gikk overalt for å prøve å få tak i den vinylen. Og så kom jo dere, så var det hun Nanna som var begynt å spille der, som vi hadde fulgt litt med. Det var jo ikke sosiale medier på samme måten. Så det var det egentlig sånn Oslo-pressen da, som presenterte og viste til Jazzid. Så vi var ekstremt nysgjerrige. Nesten være litt sånn truende innimellom også. Og litt sånn intenst, litt edgy. Det er noe som jeg likte litt. I form av at du fikk en ganske sånn kul, spennende energi, blant annet på dansegulvet. Så jeg selvfølgelig prøvde å speile i musikken. Hva gjør du her? Hører på musikk. Hva sånn type musikk ligger det? Disko. Disko? Hva sånn type disko da? Kjerringdisko. Kjerringdisko, ja. Ikke lov å røyke her. En og annen gang, hvis det er liksom en spesiell anledning, så tar jeg fram platekassa og tar meg en kasse med skiver. Og da merker man at det er da er jeg tilbake til 90-tallet. Men så ble det jo da opprettet veldig fin kontakt med dere, sant? Det var jo det. Og det var genuint. Den tankegangen, hvordan man legger opp et sett, er helt annerledes da. Og så er det noe med at du blar i det, du tar opp coveret. Altså, assosiasjonene blir bare helt annerledes enn du bare søker frem til en. Da skal jeg spille Bismarcky, ok, Bismarcky. Og så finner du den låta. Altså, sånn. Det betyr mer å sette på en vinylskive enn å gå inn på Spotify. Så det er veldig ekte, det er det. At det har platebager på... Jeg vet det er veldig mange, jeg vet det er mange historier om meg når det gjelder sånne ting, med blant annet sende plastkasser inn på fly, pakka inn i alt mulig rart. Ja. Jeg savner det ikke. Det har blitt noen morsomme historier ut av det. Og noe isjazz og greier. Så fikk jeg kassetter spilt inn av en som jeg studerte med i England. Og det er fra Gilles Peterson-showene. Og det er akkurat sånn som du sier, det var også en sånn reaksjon på bare noen sanger som er bare, dette må jeg ha tak i. Sant? Og den tok jo vi videre også. Så den er jo, og der er jeg fortsatt altså, i en godt voksen alder.